jernbanedirektørens seminardiplom, som i år tildeles Bjarne Betjent fra Sesamstasjon. Gratulerer, Bjarne. Takk, Sidemann. Nå er jeg stolt av deg. Vær så god, her har du medaljen din. Tusen takk. Og her har du diplomet. Vær så god. Se her, Tidemann. Å, det var vel fint, Bjarne. Ja, kanskje, Bjarne, du vil si noen ord til oss nå, da? Jeg er ikke så veldig flink til å holde tale, jeg, men kan jeg få gjøre det på min måte? Jeg er betjenten Bjarne, jeg sitter på min stol. Jeg passer på min luke i snø og regn og sol. Når folk skal ut og reise, da får de hjelp av meg. Ja, jeg vil gjerne selge en togbillett til deg. Billett til dag, billett til Hønefoss og Drammen. Er du alene, eller skal dere reise sammen? Ja, jeg er nøye med at alle ting må stemme. Og i min luke har jeg alltid følt meg hjemme. Han er betjenten Bjarne, han sitter på sin stol. Han passer på sin luke i snø og regn og sol. Når folk skal ut og reise, da får de hjelp av ham. Ja, han vil gjerne selge en togbillett til deg. Billett til dag, billett til Hønefoss og Drammen. Er du alene, eller skal dere reise sammen? Ja, jeg er nøye med at alle ting må stemme. Og i min luke har jeg alltid følt meg hjemme. Og i